Au, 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 voet mijn zomer. Oh, nee, filmer jeg sitt. Dette ble en klein video. Hei, da skal jeg ha sånn her tag. Og det er et sett sånn... This all my tag if all my makeup disappeared. Ja. Så skal jeg vise dere de 10 produktene jeg ville tatt med meg tilbake igjen. Eller, ikke tilbake igjen, men dere skjønte pointet. Ja! Ja. Så da har jeg litt forskjellige av mine søte produkter her oppe. Se. Hvor er maskaren min? Jeg må finne maskaren min. Den trenger jeg liksom. Jeg er straks tilbake. Sånn, tilbake, og jeg fant. Kan jeg bare begynne. De første tingene jeg skal vise, det er 3 forskjellige maskarer. Som dere ser. Ja, der. Forskjellige maskarer. Den ene er fra Makeup Mecca. Ja. Den andre er fra Dior, og heter Dior Show. Og den tredje, Full Lash Effect Volume Express Mascara. Ja. Den neste tingen jeg skal vise er verdens beste Anastasia. Se, der. Anastasia. Ja, dere ser, håper jeg. Og den er en egen bronsepalett. Det er bare en helt vanlig nattpalett, og så er det en sånn... Clear Eyebrow Gel. Ja. Som dere ser. Jeg er ikke helt sikker. Og den gjør at øynbrynene dine holder seg hele dagen. Hvis du skal bruke det hele dagen, jeg har det på nå. Og da slipper de å bli sånn pustete. Ja. Og nei, dette er ikke mascara fordi de lurer. Den neste tingen skal vise en sånn blende ting, sånn kostbarmaskinen til å tegne med. Og den bruker jeg til en sånn søt, en sånn sommerfugl. Det er det som er Anastasia sitt tegn på en måte. Oi. Åh, nei, det var vist en A med en krone på. Men den er brunette, dark brown. Ja. Så. Den siste tingen, inni dette setet da, det er noen sånne ting som gjør at du kan forme øynbrynene dine. Da så finner du liksom akkurat din form på øynbrynene dine. Så er det veldig mange forskjellige. Jeg har 6 forskjellige, så kan du kjøpe sånne på butikken også. Eller, ikke butikken også, men butikker som Kicks og parfymella og parfymeri og ja, sånne ting.
Den neste tingen jeg skal vise dere, det er en vippetang fra L'Oreal. Som min var med. Ja. Vipper jeg med hverandre her, så gjør det liksom sånn. Men det kan ikke jeg gjøre akkurat nå, da. Nå er det veldig klumpet der oppe. Det er fordi jeg har glemt å bruke den ene maskaren der, som gjør at du utvider vippene i stedet for å lage klumper. Så har vi neste ting. En Art Deco børste. Sikkert det deiligste jeg har vært med på. Så myk og god. Han er litt sånn hard innimellom. Men jeg vet ikke hvorfor, men det er bare deilig på en måte. Jeg vet ikke. Også den nøssingen jeg skal vise dere er mitt kjære terracotta-pudder. Veldig vanskelig å se da. Ja, dere kan se bakpå. Sånn. Ja, og det er fargen 05 Sunbrunet. Ja. Så, det ser sånn ut da. Jeg knokker den tingen da, så nå er det liksom bare... Ja, du skjønner. Det er liksom akkurat som et skjell. Det er liksom ingenting å lukke med, hvis du skjønner. Ja. Det var den fjerde tingen. 5, 6, 7, 8, 9. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja, ok, det har vi alle tingene. Det neste skal vise deg tre forskjellige, eller dere, tre forskjellige leppestifter. Og de er veldig forskjellige pristyper på da. Sånn, som for eksempel denne rare tingen her. Den er kjøpt i London, men jeg vet ikke hvor. Så jeg gidder ikke vise dere fargene og sånne ting, tror jeg, for at dere kan få se. Den heter 218 Toasted Rose. Selv om jeg ikke tror at det er noe så veldig mye mening i å vise dere det da. Men, prøv å se. Her, sånn ser den ut. Jeg vet ikke om dere ser. Ja, og den kostet... Det er ikke helt feil, så kostet han 200 eller annet. Jeg søkte de nemlig opp på nettet. Og så har vi en annen. Denne. Og den er fra Viva La Vida. Den er faktisk veldig bra i fargen 22. Og den er veldig billig, den er sånn 30-40 kroner på Cubus, tror jeg, kjøpte den. Så det er en Art Deco. Ja. Den er veldig vanskelig å få opp. Den ser sånn ut. Den er nesten ikke bukta, men den er nesten helt ny. Den er dødsbra. Men de to her da, bruker jeg sånn vår, sommer, og så denne her. Har jeg på meg nå. Og den er mer sånn mørk farge som jeg bruker på vinteren. Så det neste ting jeg skal vise dere, det er en eyeliner. Jeg har fått den minneste etter Julia. En sånn biten. Ja. Greien er at jeg ikke vet hvor den er fra. Jeg har fått den av hun. Jeg har ikke giddet å spørre henne. Så, ja. Det er nødt til å si med Julia. Det er veldig viktig. Ja. Så det neste ting jeg skal vise alle dere. En BB cream i farge 01 Light. Jeg tok inn den lyseste fargen fordi jeg liker å ha et lyst underlag under et mørkt solpudder eller noe annet. Og så blir det liksom mørk oppe mørk, så synes jeg det blir sånn flekket her på et eller annet vis. Så den er fra Slåder. Så har vi et Makeup highlighter. Det er Bright Luminizing highlighteren.
Den er 29 kroner på Makeup Maker, så den er virkelig bra, god kjøp. Og inni her da, så er det akkurat som løspudder. Han blir så skitten da. Men han er fin på utenpå, og han er fin på. Han er veldig bra. Jeg vet ikke om dere kan se. Ja, dere skjønner poenget mitt. Ja, han gir veldig fint resultat da. Men ikke tatt mye av han. Da blir han liksom i stråningen i Narnia. Så er det andre siste tingen med. Og det er et Dior-palett. Som selvfølgelig er fra Dior. Og det heter Five Colors Iridescent. I farge 019 Smoky Light. Så dere kan få se de fine fargene inni det. Ja, det er i hvert fall favoritten når du skal på fest, eller ok, ikke fest da, men hvis du liksom skal på en bursdag eller noe sånn, så litt sånn festlook, ja. Siste tingene kan bruke hver dag, det er sikkert beste jeg har vært med på. Og den får du kjøpt på flyplass og sånne ting. Ja, han er litt dyr. Men han holder lenge, og så lenge noen tar vare på han, og ikke mister han, og behandler han fint, så holder han i ganske lang tid. Og det er en sånn. Dere kan se. Åh, elsker han. Ja. Jeg vet ikke egentlig. Fruta de la Passion. Hvis jeg... Vi ser om vi finner ut hva min er i da. Nei, han er blå da. Nei, han blir ikke blå på hvis noen lurte. Sett den frem på meg nå. Jeg elsker han. Ta liksom bare fingeren inn, sant? Ta litt på. Så ta liksom. Ja. Det er favoritten min da. Elsker han. Så... Det var alle 10 tingene, faktisk. Ja, det var alle 10 tingene. Jeg håper du har likt videoen. Gi en beskjed under kommentarfeltet her. Om det er noe mer du vil ha. Jeg tror det var alt. Det er snø ute! Ja, dere kan få se. Som dere ser. Det er masse snø. Det er oppkjørselver, og der borte bor mormor. Ja, dere har skjønt det. Men... Ja. Jeg håper dere har... Oi. Jeg håper dere har likt videoen. Dere bare kommenterer under her hvis dere vil ha noe annet. Og vi snakkes!